Hei, jeg heter Vilde. Jeg heter Johannes. Og vi skal nå ta dere litt igjennom til tevlingen som da heter Langkredits svingtevling, som er en av tevlingene du kan tevle under landstevnet. Først og fremst skal vi starte med å gå litt igjennom de generelle tevlingsreglene. Og da kan vi starte med å si at akrobatikk, altså det at den ene partneren sine bein er over skuldrene til de andre partneren, det er ikke greit. Litt sånn av sikkerhetsmessige hensyn. Ser du det at det er fordel å ha passende klede? Det er en del å si for helhetsinntrykk, noe som blir dømt på. Så det er ikke lov å byte klede imens. Når det gjelder partnere, så er det lov å danse to stykker av samme kjønn, selvfølgelig. Noen av de kriteriene som dommerne dømmer dere på under dansen, er blant annet danseglede og samdans. Altså at partnerne danser den samme dansen, og at den har det gilt i lag. Og så er det også takt og rytme. En har jo tre forskjellige takter en skal danse til, og hvis en kommer utenfor dette, så blir en trekt i poeng. Og så er det jo også mer enn noe annet. Sving er en showtevling. Så da vil dette med show og variasjon spille inn på vurderingen. At den danser litt ulike turer, og at den får med publikum og skaper god S. Alt dette er bundet opp i en total, så AO blir dømt på helhetsinntrykket. I MBU så danser vi både 4- og 6-takt BU-sving. Nå skal jeg ta dere gjennom på litt hvordan det går på de forskjellige. Vi kan begynne med 4-takten. Den består av 4 takter. Da begynner vi med at mannen begynner med venstre, og damen begynner med høyre. Og så går hun mot hverandre. Vi kan ta vise. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 6-takteren, den er 2 skritt ekstra. Da begynner herrene på høyre, og damene på venstre. Og den går bort, kontra 4-takteren, så går den bortover, ikke mot hverandre. Så hvis vi viser nå, så kan vi gå 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så er det her når du skal føre damer. Så er det liksom greit å ha et fast og bestemt grep. Du skal ikke klemme deg her, liksom. Men det er greit at du ikke klepper av. Også er det viktig for damer at hun har liksom denne vinkelen, at hun er litt sånn stive, sånn at hvis jeg skuer ene eller andre veien, så følger hun med. For hvis hun er helt spaghetti, og jeg prøver å gjøre noe, enten om det ene eller andre veien, så får jeg liksom ikke noe utslag, så jeg klarer ikke styrene. Så det er viktig at damer er litt sånn, hun er stiv i kroppen, men fremdeles med. Også er det jo når hun skal føre damer, selvfølgelig. Før nå med respekt, sånn som hun skal gjøre med damer generelt. At du ikke bare slenger den rundt på gulvet som en annen filterdokker, men at du behandler den fint, og ikke minst at du har kontroll på den. I hvert fall hvis du er på et befolket dansegulv. Da tenkte vi å vise et par turer, sånn helt grunnleggende, som kan være greie å ha til du skal ut og prøve deg på dansegulvet. Det første vi skal vise, det er en helt enkel snur. Og da kan du, Hannes, få lov til å forklare gjennom hva vi gjør her. Når du begynner på 1, så begynner du å føre jentas hånd liksom på tvers oppover. 1, 2. Og da vil hun etter hvert, når du kommer rundt her opp, så vil du komme over i et sånt grep. Så du kan spinne på den. Og så er det videre på 3, 4. Så tar du den videre rundt og ned. Og så er det 5, 6. 1, 2, 3, 4. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og det som kan være greit når en snurrer her, at det er ikke alltid jenter og gutten er like høye. Og da er dette at gutten ikke snurrer for høyt opp, at jenter må strekke seg, men ligger tålig rett opp før hovedet her. Så det blir mest behagelig å danse. Så det er viktig å være tidlig ute med å vise hva du skal gjøre. Hvis du kommer på 1, 2, og så begynner. Så da blir jenter fort hengende langt etter, så det er tidligere. Nå er vi jo inn på den ganske enkle og greie snurren, så nå tenker vi skal ta litt videre. Det er det når vi kommer videre på 1 og 2, sant? I stedet for å få ta hånda ned nå, når vi snurrer den rundt, så åpner vi opp håndflater, og så drar vi den til oss. Så da blir det 3, 4, ender vi opp sånn. Gjettene er litt sånn at du kan lukke hånda rundt henne, så du får god kontroll på det. Og så her er det viktig at damene, sant? At de er litt sånn stive etter kroppen, for ellers kommer ikke dette til å gå. At du
skyver hun ut, rundt og tilbake. Og da har vi tenkt, så er det litt sånn kinky nå, for nå så vi at vi står i et damegrep. Og det vil vi ut av. Hvordan gjør vi det? Det er ganske enkelt. Vi tar en snor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Enkelt og greit. Yes, da har vi vært igjennom to ture. Og nå tenker vi å vise dere hvordan vi kommer inn i armkroken. Det som skjer her er at vi tar utgangspunkt i den første turen vi lærte. For at gutten så finner venstre hånd og jenta og snurrer videre inn i armkroken. Og da starter vi som første turen med at gutten fører hånden og sier opp. Og da jenta står med ryggen til gutten, så legger gutten hånden og sier på ryggen til jenta. Her skal han være litt tålige, en trenger ikke å klapse til. Bare vise tydelig, okay, nå skjer det noe annet her enn en vanlig snurr. Snurrer jo videre, og da sklir hånden ned, sånn at den da står hånd i hånd med begge nevene. Og snurrer videre til den da slutt står i armkroken. Så er det å komme inn her, så gjelder det å finne en takt, felles takt. Det er gutten som bestemmer takt, men det skal jo stemme i hvert fall. Så om man går sånn opp og ned, eller om man går gynge med hoftene, det er egentlig, jeg må finne sin egen stil. Så er det når han har vært her inne lenge nok, det er jo relativt hvor lang tid det er. Så tar han og så slipper venstre hånda, og så tar han med hoftene sine, og så skuer han damen ut. Sånn. Og så tar han og drar inn igjen. Setter hånda opp sånn, for sånn, hei, jeg vil ha hånda de her. Hun klapser til. Finner hånda. Og så hvis vi da slipper høyre hånd, Kara, så er vi tilbake på en tur som vi har vært på før. Med å skue ut. Vi står da i damegrep. Hva vil vi gjøre? Snurr. Og tilbake. Langkredits svingtevling, så vil den danse i tre ulike tempo. Danse i middels, sakte og deretter rask tempo. Da er dere godt på vei med en del ture dere kan lære dere. Da er det egentlig bare å gå inn på mbu.no og lese godt på tevlingsreglementet som ligger der inne. Og så er det å være klar til uke 9. Så vil vi oppfordre dere til å sjekke ut om det blir arrangert noen svingkurs i enten deres lokallag eller fylkeslag, og melder dere på det. Fremover er det bare terping som gjelder. Det er en mengdesag, men et godt svingkurs er en god start. Dans på fest, da. Hjelper.